Nå sitter jeg her inne, så jeg skal være frivillig her, men jeg har tenkt også når jeg er ute og fortsetter med det. Ja, da skal jeg se etter brystkassa. Etter 30 ganger. Ja. Så to innblåsninger, om en gang ferdig med det, rett tilbake. Vi må anbefale alle innsatte å holde dette kurset, for det, alle trenger å gå gjennom dette for å lære å redde liv. På Bredtveit fengsel jobber vi nå med et tiltak der vi gir opplæring til innsatte for å bli Røde Kors-frivillige. Vi er i gang med den første gruppen frivillige som skal få de verktøyene de trenger for å kunne jobbe med egne prosjekter og opplæring i førstehjelp, helseprosjekter, psykososial førstehjelp i fengselet. Nå er man litt mer fleksibel.